Samfunnet trenger dyktige fagfolk som kan mye om barn og unges psykiske helse. Og det er spesielt viktig fordi at hvis man kan komme inn tidlig, så kan man gjøre mye for å spare både den det gjelder og samfunnet ellers for lidelse og masse utgifter. Det man lærer hvis man blir spesialist i barn- og ungdomspsykologi, det er ferdigheter i å finne ut av hva som er barn og unges psykiske helse, om de trenger behandling, og så lærer man å gi sånn behandling. I tillegg så lærer man å komme inn tidlig, forebygge at ting som har begynt å utvikle seg, skal utvikle seg til det verre. De stedene man jobber hvis man er spesialist i barn- og ungdomspsykologi. De aller fleste jobber i psykisk helsevern for barn og unge, som kalles BUP. Der driver man med utredning og behandling, og den spesialistkompetansen man har brukes blant annet til å gi veiledning til andre psykologer og andre fagfolk, og til å fatte tvangsvedtak innenfor lov om psykisk helsevern. Men veldig mange av våre spesialister, de jobber også i kommunale tjenester, i barne- og familievern, i andre spesialisthelsetjenester, statlige kompetansesentre, eller som kommunepsykologer. Spesialistutdanningen tar 5 år, og den består av praksis, av veiledning, av kurs, og så skal man skrive en spesialistoppgave. Kursene de handler om rammene for de tjenester man jobber i, så det handler litt om lovverket, det handler litt om dette å gi veiledning, og så er det egne samlinger fokusert på ulike stadier i barns utvikling. Om spe- og småbarn, om barnealder, om ungdomsalder, og en samling om det å arbeide med familier. Samlet kurspakke er på 96 timer, og utenom den obligatoriske kurspakken, så må man også ta et valgfritt tilleggsprogram, og mer informasjon om det finner man på våre nettsider. Samfunnet trenger flere psykologspesialister i barn- og ungdomspsykologi. Det er stort behov for det. Det er et viktig bidrag til barn, familier og til samfunnet, og vi håper at flere og flere vil søke vår spesialistutdanning.